Når jeg startet å begynne å tjene penger på Instagram, det tror jeg er sånn 2 år siden. Jeg tror det var når jeg hadde rundt 50 000 følgere. Det var vel da jeg begynte å få litt ordentlige summer da, for innleggene mine på Instagram. Og nå, når jeg i tillegg har bloggen, så er det veldig mye. Det er mange som er interessert i å betale for litt reklame, for å si det sånn. Jeg begynte med Instagram ganske tidlig, fordi at jeg trodde først at det var en app der man bare redigerte bilder. Så jeg redigerte mye bilder der, sånn profilbildet mine på Facebook og sånne ting, og da var jeg ganske ung. Og så plutselig begynte alle sammen med Instagram, og da sa de sånn, Martine, du har jo lagt ut en del bilder allerede, og du har en del følgere og sånn. Og da viste jeg at jeg hadde jo publisert de her bildene da, de jeg trodde jeg bare redigerte. Vil du si det er noen negative sider ved jobben din? Det er selvfølgelig mye hatkommentarer og mye drittslenging. Veldig mye folk som gjemmer seg bak anonym og skal pirke på absolutt alt mulig. Det er jo en veldig negativ ting da, fordi folk som har vanlige jobber får jo ikke drittslenging til seg hver dag. Mens jeg som holder på med dette her, jeg får jo høre noe hver eneste dag. Men er det noen store hemmeligheter for å liksom komme seg opp og fram på Instagram? Det er vel bare å oppdatere mye, eller jevnlig. Ikke alt for mye heller, for da tror jeg folk kan bli litt leie, men kanskje et bilde om dagen. Legge ut ting som folk interesserer seg for, og klare å ha fine bilder, bra redigering på dem, og litt bikinibilder her og der. Det tror jeg slår. Herregud. Ja, ja. Det er sant, da. Det er bra, jeg er ærlig. Det er bra, du er ærlig, ja.